Det her en gutt som heter Julian. Og dette Besta. Og det der noen havfruer. Julian elsker havfruer. Kom igjen, Gulle. Dette vårt stopp. Bye, bye. Besta, så du de havfruene? Besta, jeg også en havfrue. Jeg tar meg et bad, jeg. Ikke finn på noe tull. Julian får en idé. Oi. Kom hit litt, Gulle. Det til deg, Julian. Hvor skal vi? Vent og se, sier Besta. Havfruer, visker Julian.
Julian. Akkurat som deg, gullet. Kom, så blir vi med. Og det nettopp det de gjør.